Det er også som husker om i samband vi det her hendan bardagen vid många og tryggvandi av steg i sørste årene. Som i det er stemma fire. Det som vi da har barst i møte, det er tyverre kommet i jøgnen. Sars du, jeg har omgant vant til at mun tala for å brøyta frafall i førjon? Nei. Men hva talar man så? Hva avværer man? Til at det er okra skilta. Og ta ver hårst av ankrun. Ta gjer mon i løyvnen til ankrun. Og ta heldur attur og i avvisa mon, mittlen til tryggvande, ta far som jeg vakna. Ta heldur som vakna til sannløygan, fyrir sannløygan og fettle ikkje. Og folk som blev omvendt, de kunne så høyre sannløygan, øyne om hetta. Men høyr, så er det til, her var vi tapt i det. Nå i hette kom i jøknen. Altså, jeg vet at de kristne tingmenner, som har barst som ulver og skau, tar føler det kanskje som tar tapt. Men hikk, vi har ikke tapt. Vi er bare pøylagrøymar og hos ver, det er ikke okkar heim. Vi er ljøs og salt, og vi skulle tala sannløyga Guds års, med vi er her, og røyna vinna ånder vi okkom. Når det som har tapt, det er så syrkjelitt, at det er de som hilder seg vinna i det. De tapar så syndjant. Det er de som er taparene. Vi har ikke tapt i jar, vi har heller ikke tapt i det, og vi har heller ikke tapt i morgen. Vi er vinnarene. Vi standa etter som vinnarene til endans. Vi standa av Guds evige sannløyga. Og vi boa tann sannløygan til øyne hver et høy. Og han sa hvordan samfunnet er. Og sannløygen tann at det som bare ble verre i førjen. Ikke utan det kommer en jøgn grøybande vetjing som brøyter flørtalja falskjennom. Borst hetta kunne ikke hente i førjen utan flørtalja falskjennom våre kavhøye. Og det det. Ta i flørtalja og tingfalken høytningar og sodomittasignarar. Ja, så flørtalja falskjennom i førjen frafattelig. Fra öllum som overhøver kan kallast kristen trygg, kristen siarvor, kristen læra, kristen tankagangt. Det vi skålast borstur ur dømen. Men det her vi skulle standa fast der i nekrantøy. Og det gjer av et auanse. Så vi har ikke tapt. Vi kunne være kjedd, men vi er ikke kjedd okkara vegna. Vi er kjedd, vi er jo egentlig de som elskar. Det halda de ikke. Disse øvlekodurene, det halda de ikke. Og disse blinda av falskene. Det halda okkur vera snævurskikt og hætursfull. Er ikke hætursfullur? Nei. Det er ikke.